SIGA Holding. Interessen for liming fikk de to eierne av selskapet SIGA, Marco og Reto Siber, inn med morsmelken. Faren kuttet smale strimler av restbeholdningen av sårplaster fra den amerikanske hæren, og solgte dem som innbindingsteip til blokkfabrikker. Dermed var forretningsideen til virksomheten grunnlagt i 1965 født, og produksjonen av sine egne lim og limbånd startet. Vårt eget kjøkken var også kjemilaboratorium, og hønsehuset var vår fabrikk, hvor man flikket og eksperimenterte. Ofte oppstod det branner, men vi trengte aldri brannvesenet til å slukke. Etter solid utdanning overtok de to brødrene selskapet i 1990, og har steg for steg utviklet det fra den lille bedriften til dagens selskap med over 320 ansatte. Det internasjonale gjennombruddet kom da vi solgte alle de gamle divisjonene og satset alt på kortet tett bygningskropp. Utviklet nye produkter med unike limegenskaper, uten løsemidler, og bygget opp en egen salgsavdeling med 160 feltarbeidere. SIGA i dag ledende innen utvikling, produksjon og drift av boliggiftfrie produkter med høy ytelse for luft- og vindtette bygningskropper. SIGA tettede nye eller renoverte bygninger preget av lavt energiforbruk og CO2-utslipp, høy bokomfort og lang levetid. Ved SIGA Academy fra 2014 med eget hotell og 75 rom, utdannes hvert år 2500 fagfolk innen bygningsbransjen fra hele verden. Denne tette utvekslingen av synspunkter med kundene en driver av produktinnovasjon og førte i løpet av 10 år til 34 internasjonale patenter. Bedriftskulturen til SIGA en driver for kontinuerlig utvikling av selskapet. På hver tiende arbeidsdag står hele selskapet stille for å gi alle, fra lærlinger til administrerende direktør, mulighet til å stille spørsmål om endringer og forbedringer. Det viktig for oss at alle ansatte aktivt involvert og tar ansvar. Kun på den måten kan vi takle veksten og de raskt skiftende kravene i de ulike landene. Ved å overføre den operative forretningsdriften til den mangeårige medarbeideren Patrick Stalder, setter vi den 1. januar 2014 kursen for fremtiden SIGA. Marco og Reto Siber vil heretter konsentrere seg om den strategiske utviklingen av sitt selskap, og på å videreføre sin enorme erfaring til unge ledere i SIGA.